Vi som kommer herfra har alltid vært nysgjerrige. Med fjellen i ryggen og sjøsprøyten i brystet undrer vi oss over hva som ligger bak horisonten. Det har gjort noe med oss. Med hvordan vi tenker. Med hvordan vi ønsker å leve. Det har gjort oss til driftige folk. Driftige folk som drømmer om å skape et flott liv og fantastiske prosjekter. Det kan være å ta steget fra en toroms på Hinna til en enebolig på Randaberg. Skape en hit som blir strømmet millioner av ganger. Drive familiebedriften videre i enda en generasjon. Eller sørge for at barna går ut i voksenlivet med litt penger på bok. Uansett, driftige folk trenger å ha noen å snakke med. Driftige folk trenger en alliert. Noen som står og løper ut sammen med dem og er med på reisen. Som forstår at vi fortsatt har fjellene i ryggen og sjøsprøyten i brystet. Og at vi fortsatt undrer oss over hva som ligger bak horisonten. At vi som kommer herfra alltid vil være nysgjerrige. Sparebank 1. SR-Bank. Banken for driftige folk. Hjertelig velkommen til oss i SR-Bank og SR-Bankfondene. Mitt navn er Hilde Kristiansen, og jeg jobber i SR-Forvaltning, som er bankens eget forvaltningshus, og som forvalter SR-Bankfondene. Dagens tema er hvordan navigerer vi i dyre og usikre finansmarkeder. Og spørsmålene vi stiller oss er, hva er nyhetene viktig for mine sparepenger? Skal jeg fortsette sånn som jeg gjør nå, eller bør jeg endre på noe? Og hva muligheter finnes? Til å hjelpe meg til å svare på disse spørsmålene, har jeg med meg Kyrre Knudsen, som er sjefsøkonom i SR-Bank, Beate Bredesen, som forvalter vårt globale aksjefond, SR-Bank Verden, og Christer Husveg, som leder gjengen i Private Banking. Så velkommen, Kyrre. Tusen takk, Hilde. Du skal nå gi oss et innblikk i dagens økonomiske situasjon. Og det har jo vært et ekstremt krevende år i forhold til koronas påvirkning av økonomien. Noen bransjer har gjort det bra, mens andre sliter. Det er sikkert mange av de som ser på, som lurer nå. Hva er status for verdensøkonomien nå? Nei, det er et godt spørsmål. Og for det første så legger vi jo bak oss et år, altså 2020, som har vært veldig spesielt. Jeg tror mange har opplevd det som veldig krevende, veldig alvorlig. Det har med helsesituasjonen vår, og også nok så usikkert, fordi at det har vært koronasmitte opp og ned. Det har vært smitteverntiltak av og på, så jeg tror nok at mange har liksom opplevd det som krevende, usikkert og alvorlig. Hvis vi går inn og ser på verdensøkonomien, sentrale land, så var det jo den største nedgangen i fredstid. For verdensøkonomien samlet sett, så ligger man til å falle 3,5% i 2020. Nå så har det på en måte gått litt bedre utover høsten i fjor, men så har det fladet litt ut også. Altså det har vært, i særlig Europa da, med ny runde med nye smitter, så har det vært nye nedstengninger. Og da ser man at det gir påvirkning på økonomien. Så for veldig mange land så er man ikke tilbake igjen til før koronanivået ennå, og vil kanskje ikke være det før om et års tid. Så vi har sett ganske store forskjeller mellom land. Vi har også sett store forskjeller mellom bransjer. Servicesektoren er det jo, store deler av service har vært stengt ned, kanskje da særlig reiseliv og transport, men også mye av de restauranter, hoteller, konsertarenaer, så har det vært store deler av næringslivet har vært stengt ned. Så kan man si at industrien, litt sånn heldigvis, har klart seg ganske greit. Altså det var en nedgang der også, men der har man kommet mer tilbake igjen enn servicesektoren. Og hvis vi da skal liksom, akkurat sånn som det er nå, så er det nok så, fortsatt nok så krevende. Det er nok så usikkert. Men så er det jo selvfølgelig også et lys i enden av tunnelen. Vi er i ferd med å vaksinere. Det er ganske store forskjeller mellom land der også. Nå har vi heldigvis fått litt mer positive nyheter for Norges del i det siste, og Europa også, om at man skal få levert flere doser. Så det er jo et lys i enden av tunnelen, at i løpet av våren, inn mot sommeren, så vil en stor del av den voksne befolkningen være vaksinert.
og at det vil føre til at vi kan gradvis begynne å åpne økonomier og samfunn igjen. Men på den veien så er det fortsatt usikkerhet. Vi må få satt i vaksinene. Det er mutasjoner også som kan forstyrre dette vaksineprogrammet. Så enn så lenge så kan vi se at det er krevende. Det er lys i enden av tunnelen, men også betydelig usikkerhet på veien. Hvordan har utslagene vært i finansmarkedene i forbindelse med koronakrisen? Det har jo vært veldig store utslag. Hvis vi spoler tilbake igjen omtrent et år, så falt markedene i løpet av februar og inn i mars, så falt aksjemarkedet med 35%. Oljeprisen, som var på $60 fat, falt til under 20. Og rentene, som da var for Norges en del, og USA også, litt grann i pluss, de korte rentene, ble satt ned til null. Så det var store utslag på kort sikt. Så vi også at når rentene ble satt ned, når det offentlige begynte å annonsere krisepakker, så begynte børsene å respondere på det. Så frem mot da, rett over sommeren i august, så var vi tilbake igjen til det nivået i aksjemarkedene som vi var på før korona. Og siden den gang så har det steget ytterligere, så nå er vi for aksjer sin del ca. 20% over nivået som vi var før korona. Oljeprisen også er nå tilbake igjen over $60 fatet, så der også er man tilbake igjen til nivået man var før korona. Hvis vi ser på rentemarkedene, så er det jo sånn at verdens sentralbanker stimulerer jo massivt med lave renter. De har satt ned de korte styringsrentene til null, og de er fortsatt null, og vi tror at de kommer til å forbli lave i hvert fall et år til, og for Norges en del, og for USA og Europa enda noen år, så der vil det være en ganske kraftig stimulans med lave renter. I tillegg så er det jo veldig mange sentralbanker som også stimulerer liksom de lange rentemarkedene med å kjøpe statsobligasjoner og andre obligasjoner for å trekke ned de lange rentene. Og der, hvis vi tar den amerikanske 10-årsrente for eksempel, så var jo den 1,5%, eller rett over det, før korona. Så ble han dyttet ned til 0,6% under korona og holdt det ganske lenge. Men i det siste, så har han, siste par månedene så har han kommet en del opp igjen. Fordi at markedet, investorene, forventer at den økte pengebruken, blant annet i USA, vil føre til mer vekst og etter hvert også mer inflasjon. Så nå har rentene kommet litt opp igjen. Men fortsatt så er det sånn at rentepolitikken, både korte renter og lange renter, er veldig stimulerende for å hjelpe verdensøkonomien og de sentrale landene gjennom de utfordringene som korona innebærer med lavere aktivitet og lavere inflasjon. Verdens aksjemarkeder har nådd nye rekorder. Og Beate, velkommen til deg også. Er de rekordene i aksjemarkedet skyldes det i all hovedsak de veldig lave rentene, at regjeringen bruker mer penger og at man har litt mer kontroll med koronasituasjonen? Ja, det korte svaret er definitivt ja. Lave renter og støtteordninger hjelper jo bedrifter til å komme gjennom dette. Det vil jo selvfølgelig være lavere finanskost for bedriftene med lave renter, men ikke minst disse rikeslige støtteordninger som gjør at bedrifter som ellers hadde gått konkurs, de vil klare seg gjennom korona. Og så har du også det med sånn det påvirker investorer og sparere. Nå er det jo, som du har påpekt, veldig vanskelig å få noe særlig avkastning på renter og renteprodukter. En må søke mer avkastning og mer risiko for å få avkastning. Da er det vel mange som også søker mot aksjemarkedet som normalt ikke ville vært, og det vil kanskje gå mot utbytteaksjer. De aksjene som gjerne gir deg 2-3% avkastning i året bare på å betale utbytter. Og så er det jo selvfølgelig også det at folk vil ha avkastning på pengene, og hvor skal de gå? Jo, veldig mange investerer nå i aksjer. Og når det blir stor etterspørsel etter aksjer, ja, da stiger prisene. Men så må det jo også sies at en god del av de selskapene som er børsnoterte, de nyter jo godt av korona og de tiltakene som myndighetene har innført. Forbruksmønstret er jo radikalt endret seg gjennom året. Mye av disse nettforretningsmodellene har jo fungert kjempebra. Og alt som kan bestilles på nett har jo blitt etterspurt vanvittig. Så det er klart at noen tjener gode penger på de innretningene vi nå har. Når vi nå da er på rekordnivåer, så
det sikkert mange av kundene våre som lurer på om det dyrt. Altså både sånn, historisk ser vi jo nå på en sånn indeks som på en topp, men også i forhold til inntjening og kanskje i forhold til bokført verdier, så i hvert fall markedet samlet sett ser litt dyrt ut. Hva er dine refleksjoner om det viktige spørsmålet? Er det dyrt nå? Ja, det korte svaret også her er vel ja. Hvis du ser på indeksnivå, altså aggregert nivå av aksjemarkedet, så kan en godt si at på mange nøkkeltall og den slags, så ser børsene ganske dyre ut i forhold til et gjennomsnitt av historisk prising og så videre. Men da er vi jo på indeksnivå, og da vil jeg gjerne forklare litt mer hva dette er indeks og hvordan dette er satt sammen. For de indeksene som vi normalt bruker i aksjemarkedet er det vi kaller markedsvekta. Det vil si at børsverdien på selskapet avgjør hvor stor andel det har i indeks. Og hvis vi tar da MSCI World Index, som vi bruker som referansindeks på SR Bank Verden, vår globale fond i SR Forvaltning, så vil det til sammen utgjør i 1600 aksjer, mens nå etter flere år med veldig konsentrert oppgang knyttet til et fåtall aksjer, så er hele 14-15% av denne indeksen et håndfull selskaper. Og da vil det håndfull selskaper bety veldig mye for utviklingen. Og så er det også en annen ting som er verdt å merke seg, det er jo nå når vi har hatt så lave renter og risikoviljen har vært så stor de senere årene, så har faktisk de aksjene som allerede har gått bra, som representerer gjerne mye av den fremtidige inntjeningen ligger langt frem i tid. De har vært dyre hvis en ser på tradisjonelle nøkkeltall, men de er faktisk blitt enda dyrere. Og det er et fenomen som fra tid til annen får i aksjemarkedet, men vi i SR Forvaltning, vi konsentrerer oss snarere om det motsatte. Vi har sett at hvis du ser veldig langt historisk på aksjemarkedet, så gjelder det å kjøpe det som er billigt og selge det som er dyrt. Så vi prøver ikke å bli fintet ut og så slenge oss inn i sånne popularitetstrender. Vi følger med på hva som skjer, og det er helt åpenbart mange selskaper der ute som er dyre av riktig grunn, men det er også veldig mange selskaper som er dyre av kanskje feil grunn. Nei, det er jo interessant det med at selv om markedet kan se dyrt ut, så består det av ulike sektorer med veldig ulik prising. En annen ting er at nå, i forbindelse med korona så fikk vi et kraftig fall, og man har nesten aldri sett så raske fall, 35% her på liksom verdens aksjeindeks, og så har det steget siden den gang, og nå er vi 20% cirka over det nivået vi var før korona. Og nesten en litt sånn rette linje da, fra april-mai og frem til i dag. Fremover, hva tenker du, vil det bli større svingninger eller mindre svingninger, og hva kan vi gjøre for å på en måte beskytte oss litt mot mulige svingninger i aksjemarkedet? Ja, egentlig så skal en jo tenke at aksjemarkedet og svingninger, det hører sammen, og det er bra. Fordi svingningen er jo nettopp det som gjør at avkastningsmulighetene er større i aksjemarkedet enn i andre investeringsklasser. Og jeg tror jo også at vi vil få mer svingninger enn kanskje det vi har sett nå den senere tiden, når alt på en måte har bare bedret seg. Igjen så vil jeg jo trekke det ned til det konkrete, og jeg er jo veldig opptatt av selskaper og den verdiskapningen som skjer i selskapene. Og det en også vet er jo at verdiene i disse selskapene svinger mindre enn børsverdiene. Altså det flukterer eller svinger enda mer på aksjenivå enn i selskapenes underliggende fundamentale verdier. Og vi kjøper med langsiktig horisont når vi konstruerer våre aksjeporteføljer. Vi vil gjerne ha selskaper hvor vi ser som har inntjening i dag, men vi ser at de er godt rigget til å ha inntjening i årene som kommer frem i tid, og gjerne med utbytte underveis. Og at de håndterer risikoen på en fin måte, og at vi også er trygge på at de gjør de endringene som skal til for å møte fremtiden på en bedre måte fremover. Og det gjør at jeg kan sove om natta, selv om det kanskje er svingninger både fra måned til måned og uke til uke. For jeg konsentrerer meg om verdiskapen i de selskapene, de 35 selskapene jeg har plukket ut i mitt aksjefond. Og så konsentrerer jeg meg om at de over tid skal være vinnere i sine bransjer. Vi har sett store forskjeller i
ulike land gjennom korona. Vi har sett store forskjeller mellom bransjer. Teknologi har steget veldig mye, mens reiseliv, hoteller sliter veldig. Så i makro så er det altså store forskjeller, så ser vi at verdensøkonomien det har svingt det også, men det blir jo mindre enn for mange av landene og for mange av bransjene. Og tenk litt, Beate, på når du har et globalt mandat, kan du si litt om hva det innebærer for å dempe svingninger, eller at du har, hva muligheter det gir et globalt mandat? Jeg synes jo det er et veldig bra mandat, og det er noe som norske sparere har godt av. Og grunnen til jeg sier det er at det kan være veldig mange gode børsnoterte selskaper på Oslo Børs, men en får en veldig mye større og bredere meny hvis en henvender seg til det globale aksjemarkedet. Og jeg med mitt frie mandat kan faktisk investere i alle regioner og over veldig mange industrier som kanskje ikke er representert like bra på Oslo Børs. Et tilleggselement er jo også det at vi har den norske krona. Hvis en ser tilbake på hva som skjedde under korona i mars i fjor, så var de fleste aksjeindeksene ned enn 30%. Vi fikk en veldig svag krona akkurat i den perioden. Det betyr at de indeksene, hvis vi ser på indekser igjen, som var notert i utenlandsvaluta, men hvis du rente det hjem til norske kroner, så var kanskje nedgangen bare 15%. Så den norske kronen kan faktisk være med å dempe noe av de svingningene. Så vil jeg også si at de fleste har jo veldig mye av sin private økonomi knyttet til norsk næringsliv, og en har lønn i norske kroner, en har i tillegg det meste av sparekapitalen som regel i boligmarkedet. Så det er veldig bra hvis en også tenker litt sånn risikospredning på sparemidlene, og sier at noe av det skal vi ha i utlandet, akkurat sånn som oljefondet også gjør, og ta del i verdiskapningen i de flotte, gode selskaper som er der ute, så skaper verdier for oss som aksjonærer over tid. Interessante dager i aksjemarkedet. Og Beate, hvis du som investor i aksjemarkedet skal oppsummere liksom de tre viktigste tingene for deg om dagen, hva er det? Ja, det vil alltid være svingninger i aksjemarkedet, men det er måten en håndterer disse svingningene som er viktige. I SR-forvaltning har vi alltid vært opptatt av risiko, det er vi nå også. Og vi påtar oss, eller verdien av å velge vekk er stor for oss. Vi investerer ikke i risiko vi ikke ønsker, eller risiko vi ikke forstår. Det gjør at vi kan sove om natta og allikevel være investert i aksjer. Så det handler om, hvis vi skal ta del i den langsiktige verdiskapningen i selskapene gjennom aksjemarkedet, så gjelder det å være disiplinert og ha tålmodighet. Takk, Beate. For å kort oppsummere de økonomiske utsiktene, så kan vi se at på kort sikt så er det fortsatt krevende. Vi står på mange måter midt inne i koronakrisen ennå, men heldigvis så er det vaksinering på gang, og utover i løpet av 2021 så forventer vi en bedring. Vaksinen vil gjøre at vi kan slippe opp, og det vil føre til færre tiltak og bedring i økonomien. Samtidig så er det store forskjeller mellom bransjer, og det må vi nok forvente at varer ved i god stund til. Og det er også nok så høy usikkerhet, både knyttet til koronasmitte, til vaksine, men også andre usikkerhetsfaktorer som vi må ta inn over oss. Da var jeg tilbake igjen. Her ser dere et utvalg av våre fond satt i et system. Og på bakgrunn av din tidshorisont og din risikoprofil, skal jeg finne den beste løsningen som passer for deg. Det å sette sammen robuste porteføljer som står seg både i gode og dårlige tider, er noe jeg vet at rådgiverne i private banking er veldig gode på. Og nå har vi fått Christer med oss i stolen. Og hva ønsker dere å få til sammen med kundene når det gjelder sparing og investering? For det er jeg helt sikker på de som hører på nå lurer på. Det er å få til realisere drømmer og planer som kundene har. Vi ser at vår viktigste oppgave som rådgiver, det er nettopp å vise litt mulighetsrom. Hva kan vi forvente av markedet? Vi har en historieformidler i forhold til rentes renteeffekten og det å være langsiktig investert i markedet. Kundene lurer ofte litt på hva muligheter ligger i min økonomi, og der skal vi spare sammen og finne en løsning.
Litt sånn kjedeligt, så er jo den viktigste oppgaven vår allikevel å finne den riktige risikoprofilen til deg som kunde. Hva svingninger tåler du? Hvordan agerer du dersom markedet oppfører seg litt turbulent, sånn som både har vår gjennom og ikke minst kommet til å oppleve, og at vi sammen finner en riktig løsning der. Jeg sier det med realitetsorientering. Jeg har et godt eksempel i forkant av korona. Så hadde jeg en kunde som var innom, som sier, du Kristian, vi må finne en løsning her. Jeg er ikke villig til å ta så mye risiko, men jeg er fornøyd med sånn ca. 15% i året. Og da må vi virkelig finne, være på jobb og fortelle om hva muligheter som ligger. Noen kunder er veldig opptatt av det å bevare midler. Noen kommer inn og skal makse avkastning, mens andre er mer på det at jeg vil ta på meg noe risk, men jeg vil ikke ha de store svingningene. Og det viktigste da, det er jo liksom kjenne hva tidshorisont tar du på midlene dine. Jeg selv er 41 år nå. Jeg er vekta i 100% aksjer og kommer sikkert til å være det i veldig lang tid fremover. Men at vi hele veien sjekker av hvor vi ligger i terrenget. Det som også skal være bevisste på, det er at totalavkastning til slutt, det beror på hovedsakelig hvilken allokering har du. Hvordan er andelen mellom renter og aksjer, og hvor henne plasserer du deg på risikoskalaen? Det er det som er avgjørende for avkastningen til slutt, og det er det som er den viktigste jobben vår som rådgiver og formidler til dere som kunder. Nå har Kyrre og Beate snakket om store svingninger i markedet. Så hva tenker dere i forhold til det med å prøve å time markedet? Ja, det er vel den muligheten alle skulle ønske de hadde og kunne. Og det er litt av oppgaven også det. Det som binder til master. Men så sier jeg det at vi klarer aldri å time markedet, men det å løsne noen tråder underveis kan være smart. For det vi ser, de som lykkes godt i disse periodene vi er i nå, hvor det er store svingninger, det er de som faktisk tør å øppe risikoen litt når det er muligheter. Så det å time markedet, det klarer vi aldri i forkant, men når det har skjedd noe i markedet, så kan vi spare litt med kunden for å se om vi skal utnytte det på en veldig fin måte. Tusen takk, Christer. Takk selv. Vi har et bredt utvalg av spare- og investeringsløsninger som du finner på våre sider på nett. I nettbanken finner du også en digital spareveileder som hjelper deg å navigere og gjør det enkelt for deg å komme i gang med sparingen. Da vil jeg takke Kyrre, Beate og Christer som har vært med her i dag, og ikke minst alle dere som har sett på. Det setter vi utrolig stor pris på. Ha en aldeles nydelig dag, til vi ses neste gang.